Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Søndagsmods. Ja, som de kan ha sett i thumbnailen i dag, så er det Jondir som står på programmet. Han satt i busken og prøvde å gjemme seg. Så heller han ut som prøvde noe helt annet i den busken, men samme av det. Nei! Dette her er en Jondir 8R-serie, altså dematakken er en 8245R. Denne her har noe helt sjukt mye innstillinger. Du kan sette den opp akkurat som du vil. Jeg tok den med de største hjulene jeg fikk på den. Og Kevin han tok noe slik her Narrow Tires Twin Wheel som han fant. Han setter på en logo med han da. Nothing runs like a deer. Og så står det oversized i fronten på den. Og det oversized greia, det synes jeg var ganske kult, egentlig. Når man ser på traktoren slik utvendig og rundt den, så er den utrolig bra tillaget. Veldig mye bra detaljer. Det er noe rør og noe styr og stell alle stedene her. Så har du full skinke på den med det en vil se der. Mye uttak, buss, elektrisk, bremser, low hitch, high hitch og PTO. Så det ser veldig bra ut. Kevin han har lagt sin på siden bare for slik for å kunne se i dag. Ja. Og som jeg ser her så går det jo at detaljer i hele traktoren, bare se på den forstillingen. Det er tillaget for fjøringa i framakslinget. Kult. Så her er det veldig bra. Utrolig god mod. Denne her anbefales på det sterkeste. Når du kommer inn i traktoren så ser den det er ganske greit. Det er vel taket litt base game serie da, til det innvendige. Det er fortsatt ikke IC-kontroll, det er noe vi venter på alle mann alle. Men du har unfold traktor, og da slår den ut disse der på siuten. Men det er jo ikke noe han trenger å ha fremme og ute, men mindre traktoren er veldig bra i da. Så lys, det fungerer der. Har du vanlig kjørelys, så har du arbeidslys bak. To til deg mørke, men det går nok greit. Og to til deg mørke fremser jeg. Så har du varselblink på taket, fungerer selvsagt. Så har du blink til venstre, fungerer foran og bak. Og det gjør det til høyre. Ikke noe problem i det hele taket. Jeg ser det er jordingsfeil på den traktoren, for når jeg blinker til høyre, så starter den siste arbeidslampen uten å blinke. Ser du det, Kevin? Ja. Det er jaggu T-laget som blinklys, det. Det var kult, det. Det var egentlig kult. Nice. Så da kan vi ta oss og kjøre litt med den. Det er ikke så mye vi har fått testet den. Vi har tatt den inn og drevet og leket litt med den. Ellers så er det det vi har fått gjort, sånn. Det jeg la merke til er hvordan traktoren oppfører seg. Når vi kjører med den, han er veldig naturtro, holdt jeg på å si. Du føler liksom at du sitter inne i traktoren og at du humper opp og ned med bevegelsen til traktoren, da. Og når jeg sitter her og kjører nå, så ser jeg at alt som skal snurre rundt i forstillinga, det snurrer rundt. Alle skjermer fungerer. Spilen fungerer bra. Jeg ser faktisk person T. Kevin i spillappen. Ja, det er tøft. Nice, wow. Nå jager meg på kolder der med. Og han er responsiv og fin da, når han kjører. Utrolig hvor fin han fungerte. Klistermerker på rututen, buss inn i hytta. Ja, why? Jeg ser ikke på hvor jeg kjører enn. Dette er vel vant meg fra stream nå. At jeg plutselig står i en busk eller annet sted. Så vi skal ta den opp da, på hovedgården, og så skal vi ta oss og vise frem litt i butikken. Fordi at det er der kluet ligger på hvor mye du kan gjøre om den. Og heldigvis så har vi jo 3D-framvisning til før du kjøper en traktor nå, så da kan vi få vise deg eksakt hva du kan gjøre da. Og mappet, det kjenner ikke han sikkert at. Det er samme mappet som vi bruker på stream. Det er da så bra dette mappet her, at det er nesten så jeg synes det er litt synd at vi brukte det til stream. Nesten så jeg har lyst til å heller spille en serie på det. Men det mangler litt enda da. Det skulle være noen oppdateringer på diverse ting. Så vi får se. Kan gutten bli en serie på det senere? Kanskje en naboserie en gang i gang? Kanskje, kanskje. Legg du merke til den 3D-kamera fra CT-posisjonen hos deg?
Ja. Det er ganske kult. Det er det. Jeg var inn her med skuda. Wow, jeg ble dyttet, jeg. Kevin! Din fis. Du er treg, du vet. Nei, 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 nei. Det går ikke noe fortere din enn min, da. Nei, jeg vet det. Så må jeg bare ta... Oi, der kom du! Så må jeg bare ta og få parkert den opp der. Sånn. Skal vi se. Der. Skal bare stoppe den, skal vi gå ut. For da, hvis vi går inn i butikkdelen, så skal vi se tekmen fremme her. Den legges jo selvsagt på Large Traktors. Og da er den helt i enden. Der er den. Som de kan se her, så har de ikke en brakket for vekte. Så er det forskjellige vekter. Det er 300, 500, 700, 1100 kilo. Og 1100 kilo med oversized. Jeg synes det var litt rart det ikke var fronthydra like på den. Så her har du alle de forskjellige dekkalternativer. Som de kan se, her er det... Du kan gjøre en styggebra i meg, vet du. Jeg vet det. Alternativet er at den i fleng, massevis. Den kan sitte og trikke på seg musefing, bare med å se gjennom alt her. Så her er det mye som du kan titte på og prøve dikka fram på, da. Og så dette er Firestone-dekk. Går den rett over på Goodyear, så er det de der digere, da, som jeg har på min. Kan du velge med ut av skjerm? Jeg tror du kan ha tvillingendekk bak, ja. Men å ha tvillingendekk på deg hjulet der har jo egentlig nesten ikke noe før seg å si, da. Synes jeg. GPS, den kan du ha på alt også. Da kan du ha en Starfire 6000, og så kan du ha en Starfire 3000. Så det er mye slekk å gjøre. Men hvordan var det du fikk på den logoen på din da? Du bare går litt lenger ned. Det er sånn her hvit strek på siden, ja. No logo, og logo der, ja. Nice. Og da er det jo faktisk på 82-45, da, det er jo det jeg kjører. Den har 290 hester. Så hvis den køster på 80.000, så har den 450 hester. Det er ganske vesentlig forskjell. Jep. Og 450 hester du ga på din del. Ja da, selvsagt. Så da har du liksom den største til den største. Ja. Yes, jeg skjønte det. Nei, men jeg synes den var veldig fin. Når de ikke skal laste inn den modden der, så må de ikke trykke på den linken som ligger øverst der. Når de ikke kommer inn, så bla ned i kommentarfeltet, så ligger det en egen link der. Bruk den, for den er sikker. Ikke bruk den øverste, for den var litt slik... ja, han var litt bugget, den nedlastningslinken. Så huks på, gå ned i kommentarfeltet inne på modhub.us, og bruk den som ligger der. Der ligger linken, og så står det «You're welcome» bak da. Ellers, slik sett på den, så er det ikke så veldig mye mer. Jeg tror man har glemt å si ifra. Jeg tror man har fått dekket ganske mye til nå, altså. Ja, vi har nok til. Så det eneste jeg håper på nå, er det at de snart får inn ordentlige mods satt med IC-kontroll, for at jeg synes det var veldig mye mer morsomt når de hadde så mye funksjoner, for det var mye tildelte funksjoner på IC-kontroll. Du hadde jo alltid fra å sote ruter til å endre farger til, ja, faktisk å endre eksosen med. Så veldig bra. Så i dag tror jeg vi holder søndagsmodsen litt i kortet etter. Nå er vi rett opp under 10 minutter. Jeg tror det har klaret seg massevis. Så er det en julekalender-episode i kveld. Og i mørgo, da er det siste episode på Ravenport. Så da ser de kan vi og Kevin fra morgenen til også. Og så ser de kan Kevin i sammen med meg at på siste episode på julekalenderen, på kvellinga da, på juleaften. Joho, julaften! Yes, det blir bra! Jeg tror nok det er mange som gleder seg til det. Så får vi se hvordan hun leste bli i romhjulen. Da blir det jo nye serier, nye maps, og så må du knukse på det at onsdagen er det ikke stream. Streamen er på fredagen, slik at ikke folk tror at de må titte frem på skjermen på stream på onsdagen. Så det, nei, men da tror jeg Kevin skal få takke for seg først, ja. Ha det bra. Yes, yes, nei, men da tror jeg bare sier slik at jeg sier takk for i dag, og så se oss med neste gang. Ha det bra.